har haul slash unboxing, for jeg har åpnet noen av klærne, men jeg har ikke brukt alle. Den eneste jeg har brukt er den her. For å se så myk og deilig hettegenser. Hvis dere vil ha den her, følg med. Sjekk linkene i infoboksen. Så i dag så har jeg faktisk på meg brillene. Jeg vet at det kommer til å bli veldig irriterende, fordi det er veldig sånn gjenskinn i brillene. Kanskje jeg tar de av senere, jeg vet ikke. Men jeg har bare veldig lyst til å ha de på, for jeg synes de er veldig kule. Det er litt kjipt at det liksom skinner i brillene. Her så har jeg en ganske stor pakke fra Blinkjørn. Siden det er jul, så ja, det har vært to samarbeid med Junkyard-videoer i desember nå. Jeg tenkte siden det var jul, og kanskje folk trengte forskjellige ideer til juletips. Dette er bare klær jeg har valgt ut til meg selv, men det kan allikevel gi dere tips til kanskje hva dere kan kjøpe til en venninne eller noe sånt. Eller til en gutt, for jeg bruker gutteklær. Så jeg tenker at vi hopper rett opp i posen. Vi kan egentlig da starte med den hettegenseren jeg har på meg. Og det her er en veldig chill hettegenser. Jeg tror den er fra Urban Classics. Som er dritdigg, og den er varm, men ikke sånn «Åh, det er så varmt her, jeg greier ikke å ha den på meg». Dere ser liksom hvor stor og deilig og myk, og dere ser stoffet bamse liksom. Og den her er jeg ekstremt fornøyd med. Jeg har kikket på den flere ganger, fordi jeg tenkte sånn «Åh, den må jeg ha». Junkyard la ut bildet av ei på Junkyard sin Instagram, og jeg bare «Jesus, det!» Looks fluffy. Så jeg må ta den, og det her er den perfekte chillegenseren. Jeg anbefaler alle å kjøpe den. Som sagt, så ligger alle linkene på klærne under. Affiliates, jeg tror jeg sa det riktig nå. Linker som gjør at når du trykker på dem, det at du trykker på dem, gir ikke meg noen penger. Men det gjør at Junkyard tar opp hvor mange som har klikket på linkene mine, som da gjør at jeg får et nytt. Eller de ser da hvor mange som har klikket seg inn, og så vurderer de sånn, ja, nytt samarbeid eller ikke, eller sånn. Og hvis du kjøper noe via linkene mine, hvis du trykker på en av linkene mine og går inn på Junkyard via dem, og så kjøper noe, da får jeg litt penger for det. Og det er det som hjelper meg. Og jeg må bare si tusen hjertelig takk til alle som bruker linkene mine, og klikker på dem og kjøper gjennom det. Så linkene er under infoboksen. Ok, neste ting. Så jeg bestilte meg samme genser som jeg bestilte til Andreas forrige video. Dette er den her fra Urban Classics. En helt vanlig hvit langarmet genser som ikke er stram, men sitter slakt. Den her er i medium fordi jeg skulle ha den i small, men så hadde den bare i medium. Den er så myk og deilig, og den er ikke for tjukk, ikke for tynn, og den har et utrolig bra stoff. Jeg er veldig fornøyd med, i det hele tatt, Urban Classics, de basic tingene som, ja, gensere, hettegensere, t-skjorter. T-skjorten er amazing. Leter du etter en perfekt svart, grå eller hvit t-skjorte, så søk Urban Classics, de har de beste. Da er jeg veldig, veldig, veldig fornøyd, og den er bare veldig basic og god, og jeg tror ikke den er så alt for dyr. Nei, jeg tror det koster rundt 150 kroner, kanskje. Og den parret jeg i dag med den her hoodien som har liksom, den har ikke armer. Det er sånn hette, det er sånn t-skjorte hoodie som ser sånn her ut. Og den er ganske lang, og så har den sånn destroyed, heter det kanskje, sånne rifler her, som jeg synes er dritkult, og det er jo drit inn. Og den her hette med masse destroyed greier, og den her er fra 6 June. Så jeg er veldig, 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 veldig fornøyd. Den er kjempemyk og deilig. Nei, den passet veldig bra med å ha den hvite genseren under, for da ble det lange armer, ikke sant? Og så kan jeg ta den andre tingen jeg hadde på meg i dag, som er en jakke eller windbreaker fra Adidas. Sjokk! Den ser sånn her ut, som en, det der three stripes-greiene, altså de genserne og hettegenserne og alt mulig. Windbreaker med hette. Den er veldig, veldig, veldig kul, og jeg synes den er dritfin. Jeg har jo en windbreaker fra Nike der, og jeg elsker windbreakers, fordi de er så kule, fine, gode på seg. Du kan bruke dem inne, du kan bruke dem ute, liksom, what? Den her er jeg veldig fornøyd med. Jeg har den hettegenseren som jeg viste i M. Genseren er i M. Den her er i small. Hettegenseren er i small. Og hvis du lurer, så er jeg en small i si og si. Alt. Men hvis jeg vil ha det litt baggy, så tar jeg medium som regel. Og så nå så er det masse jeg ikke har åpnet, som jeg tenkte å vise dere nå. Jeg skal vise den her. Det er en helt vanlig sånn joggebukse som er grå først, men så har den hull på knærne. Altså, alle har sikkert sett de svarte buksene med hull på knærne, eller hvite bukser, eller... Men nå er det en joggebukse med hull, som jeg ikke har sett før. Så det var dritkult. Jeg synes det var skikkelig kult, så da... Med litt sånn stil, ikke sant? De her er fra Urban Classics, og er i små. Nå er jeg veldig fornøyd med dem. Og så er det noe jeg åpnet i går for å se på. Og det her er først en t-skjorte fra Back, som ser sånn her ut. Og den her var dritkul. Jeg har sett så mange har brukt sånne her t-skjorter. Nei, jeg synes den var dritkul, og man kan jo bare den t-skjorte her med veldig mye forskjellig. Den ser jo litt sånn rock'n'roll ut, men det var egentlig veldig. Jeg synes den var kul, ja. Så jeg prøvde ut noe nytt. Så den her er i små. Og så er det noe jeg gleder meg sykt til. Fordi, som dere så i den andre videoen,
så bestilte jeg August en Treasure hettegenser. Og jeg bare, faen, den ville jeg egentlig ha. Så jeg bestilte det i heller en svart genser. For jeg ville ha den flame-greia, ikke sant? Og da har jeg egentlig en helt vanlig svart, sånn tynn grei genser. Som det står Treasure Magazine på. Og jeg fikk en kommentar på den andre videoen hvor det var en jente som sa: "Vet du egentlig hva Treasure er?" Treasure, det var et skateboard-magasin med liksom skateboard- og musikkrelatert. Og det var, eller det var som regel intervjuer, bilder eller fotografier og sånn da, i de magasinene som handlet hovedsakelig om skateboarding og musikk. Så ja, jeg vet hva Treasure Magazine er. Men jeg kjøpte det jo ikke fordi jeg vet hva det er. Jeg kjøpte det jo fordi det er en dritkul logo. Det ser kjempekult ut. Altså nå føler jeg meg litt som den der edgy rock. Jenta, men ja, den her var kjempekul, og jeg gleder meg masse til å bruke den her. Den her har jeg også i small. Og så har jeg valgt meg en caps, fordi jeg har veldig hatt lyst på. Jeg har lenge hatt lyst på en Nike caps, så jeg tok den her. Den er egentlig bare helt svart med en liten Nike metallgreie der. Den synes var kjempekul. Veldig, veldig, veldig kul og fin, og den tror jeg egentlig alle kan gå med. Så har jeg... Så Junkyard har nettopp kommet ut med en ny kolleksjon som heter Junkyard XXXY Active, tror jeg. Og da, det er liksom treningstøy, så da tok jeg med meg en vanlig treningsgenser som er svart. Og bak så har den sånn X, og så har den noen sånne greier på siden her også. Men jeg tenkte bare en ny treningsgenser, så jeg tenkte egentlig bare å ha en vanlig svart treningsgenser, men den har veldig kule detaljer. Den her er i small, og så står det bak Team XXXY. Den er veldig kul. Den er veldig myk og deilig. Og så tok jeg med meg en trenings-BH, og den her var dritkul. Bare se på den. Så denne synes jeg var dritkul, fordi den er vanlig sportsby og foran. Og så bak så har den liksom sånn kryss og kross og what am I gonna call this. Så har den sånn under her hvor det står Team XXXY. Så dette passer veldig bra. Jeg trenger alltid en ny sportsby, og da tenkte jeg. Og så har jeg valgt ut en bomberjakke. En bomberjakke til pappa til julegave. Så det er egentlig litt sånn, han burde ikke se det her nå. Så jeg bare ber han om å ikke se, men jeg tror han vet at han får det til jul uansett, for jeg har sagt det mange ganger. Så bestilte jeg meg to vanlige BH'er, eller sånn bralette-ting, fra Calvin Klein. Ok, den første her er bare hvit. Ser sånn ut, fin, lett. Jeg har noe på meg, en i grå, for det er favoritt-BH'ene mine. Og så tok jeg en i svart. Elsker BH'ene derfra. Jeg er ikke så fan av trusene, fordi jeg bruker ikke truser. Og jeg mener at de ikke har G-strenger på Junkyard, men ja, de hadde ikke noe jeg bestilte hvertfall. Jeg er veldig fornøyd, og de her begge er i small, og det er absolutt favoritt-BH'ene mine. Så hvis du er dritt lei alle de stengene i BH'er, alle de push-up-tingene i BH'ene dine, gå og kjøp en Calvin Klein eller et eller annet sånn tøy-BH, for jeg bruker aldri vanlig BH lenger. Jeg tror det er ett år nå hvor jeg bare har gått med vanlig sånn tøy-BH'er, fordi det er deilig, og jeg har ikke pupper uansett, så det er ikke noe vits å liksom... Ja, dette er egentlig min haul, eller slash unboxing fra Junkyard. Som sagt, så linker jeg alle plaggene under, og så... Jeg vet ikke når denne videoen kommer ut, men hvis den kommer ut før jul, så vil jeg bare si god jul til hver og en av dere. Og tusen hjertelig takk for 60 000 abonnenter. Her i dag, jeg sitter her nå, jeg fikk 60 000 for en time siden. Det er litt i sjokk. 60 000 spesial, det kommer, og det blir en jeg ringer dere video. Jeg vet ikke om den kommer i juletider, for der er det som regel mye som skjer. Og jeg vil jo også kose meg med familien min, men jeg skal prøve så godt jeg kan. Så jeg håper dere likte denne videoen, og så snakkes vi i min neste video.